Jeg vet ikke hvilket inntrykk Øyvind Johnsen fikk etter Norgesmesterskapet i Storhamarhallen i helgen. Han fulgte i hvert fall arrangementet på Hamar. Så ble det altså Ellen Jørum fra Oslo Skøyteklubb som ble Norgesmester. Og det gjorde hun foran Katrine Stornes fra Oslo Idrettslag og Trine Lysøvind fra Oslo Idrettslag. Bjørg Ellen Lindahl, jeg har lyst til å si det inntrykket jeg sitter med var at dette var et veldig positivt mesterskap. Er du enig? Ja, jeg synes absolutt ja. Det er artig når du ser flere av de beste gå godt, og da at den beste vinner. Vi må vel kalle dette nivåheving? Det er det absolutt. Det er jo noen år siden jeg gikk selv, og da i løpet av den tiden så har de blitt sikrere på de doble hoppene, og de har fått naturlig flere kombinasjoner enn den gang jeg gikk. Skal vi gå litt tilbake til Ellen Hyrums løp? Hvordan vil du karakterisere det? Jeg synes den gikk godt i dag. Hun hadde både dobbel flip med flere ganger og dobbel ut, og det er jo av de vanskeligste hoppene. Når kommer dobbel aksjon? Ja, de har den jo innimellom på trening, men det vil vel enda være at forholdene vil bli bedre, straks som tiden